Sånn. Kan... Hvis vi skvetter nå. Ja, da dør vi begge to. Yes, yes, yes. Skal jeg drikke med brus? Yes. Det ser som vann, du vet. Det er brus. Det er så doven han, altså. Nei, den er ikke så doven. Jeg skal bare... Det er noe i deg liksom, du føler som den bobler og sånt i Pepsi liksom, for den er ny. Nei, den der er sånn. Den er gammel, ok? Gammel. Den er gammel. Sånn, hallo. Hallo. Velkommen til Skummel Søndag. Ja, veldig Skummel Søndag. Med Dread Out. Det skjer med at vi klarer å ta opp Scary Sunday på søndag igjen. Jeg er ganske flink på det. Ja, vi gjør det. Så da er det legit. Jeg tror det kameraet står ganske skjevt nå forresten. Men... Det kan være en ting for oss selv, for at vi skal ikke se så mye på det kameraet. Nei, vi skal se på den skjermen. Men vi skal spille Dread Out. Det skal vi. Dread. Jeg har sett litt grann sånn hvordan det er. Ja. Men ikke noe sånn av det skumle. Jeg har ikke sett. Jeg har bare sett sånn starten. Jeg har sett litt mer. Men vi spiller vi. Ja. Det ser ut. Men, så spooky Asian girls. Berit. Oh, det er Berit. Berit! My name is Berlit. I am a Japanese exchange student. Oi, hva du gjør? Vent, ok, kontroll. Vent. You How about not using? You spin me right round, baby, right round. Like a maker, baby, right round. Det er datamuseen som gjør det. Oh, please. My god. Den spinner ikke. Jeg kan til og med jeg kan spinne. Jeg har kontroll over spillet. Du er ikke spilling. Lei den spinningen nå, liksom? Nei, nå har jeg kontroll over. Åh, himmel! Yes! Ja. Var det sånn at du var X nå, eller var det... Firkant. Åh! Bare la telefonen der. Yra! Hva? Hvorfor? Åh. 6666. Borta. Hva? Nei, vet du, slutt det på! Nå får vi flashlight, vet du. Det er sånn nymodern, så... Åh, ghosts! Oh. Emmeged! Nei... Det var spooks. Hei. Hallo? Hvem er du? Nei. Så skal jeg bare liksom... The fuck? Oh, Jesus! The fuck? Ghost woman? Hør den lyden da? You fucking creepy ghost thing? Ja, hvorfor er det ghosts? Åh, men hva er det å stå på den... Den? Ja, der er det... Jesus! What the fuck? Fy til helvete, hvorfor er det sånn rødt da? Hun er bak deg, hun slår det sikkert. Ja, hvor faen er det rødt? Det lurte jeg på nå. Ghost woman? Sorry. The fuck? Chico? Du, oh shit, ghost lady, I got you. Hei, hun bak er, ja. Ser. Ok. Åh, du er dødt trygg. Hvis du kommer bak meg nå, du. Jeg kommer til å bæsje i sofaen. What the fuck? Er det blod? Det er så jæklig, det henger en ting der. Det var jævlig mørkt. Sånn som en teddy bear. Kan du åpne døra mens du... Det er så jævlig brukelig, damer. Ah, come on. Disgusting. Klikk. Mot en teddy... Hvorfor er du der? Hvem er du? Over... Jeg spyttet. Den lyden. Ok, kom hit. Det er eksen din, ja. Kom hit. Ikke du. Får du meg rydde? Og så ler hun, liksom. Ta bildet opp. Jeg kan ikke. Jeg driver og ghoster, tror jeg. Eller? Alt som har sånn slow motion min mann prompå nå. Hva skjer? Spill! What the fuck? Er det en look for you? Rynd du? Er det en katt? Er det en kattbus? Klikk! Faen, tenk på albumet mitt. Det kommer til å bli så sykt. Det er en kattbus. Den kommer til å drepe så jævlig, vet du. Åh, shit! Den var creepy. Don't kill me, please. Ah. Det er en ghost cat. Tror jeg. En katt som har mellom benene, liksom. Jeg kan gå gjennom den. Ah, ok. Ghost cat. Ja.
Ja, faen skulle du... Lightplex? Jesus, får man bombole i døren? Det var TV. Det var chillespot, da. Jeg tror det er noen som har... Si det. Nei, jeg kan ikke si det. Gjør det? Nei, jeg kan ikke si det. Gjør det? Jeg vil vite hva du skulle si. Du må bare sikkert klippe ut, da. Ja? Jorox! Pantora. Er det det? Is that porn? Jeg håper ikke det. Det ligner ikke på porn. Min erfaring, liksom. Grindcore. Pantora. Svar du sier, ja. Ta bildet, altså, vi har den. Vi kan laste den. Åh. Åh, det var en duell, liksom. Åh! Åh! Åh. Står det som en huve inn i veggen, liksom, altså. Nei, kom, kom, kom! Ghost! Ta bildet, ta bildet! Jeg prøver! Ta bildet, da! Og går ned på deg, eller? Nå er det meningen at det skulle skje? Ja, jeg tror det. Det kommer til å være skikkelig, det er jævlig. Jeg tror neste episode, tror jeg. Ja, det tror jeg jo. Jeg gidder ikke noe mer nå. Ja. Dette er... You've been playing for a while. Is it taking a break? Ja, vi skulle det! Hallo? Jeg må ikke si det en gang til.